Da skal vi vise litt om baking av hel fisk. Vi har to typer flatfisk her, rødspette og piggvar. Flatfisk er fisk som egner seg veldig godt til å bake eller steke helt. Det er på grunn av at det er veldig lett å ta av kjøttet fra beinet når de er ferdig. I tillegg så blir de veldig saftige og gode. Vi begynner med rødspetta. Den skal vi bake i ovn på salt. Da tar vi litt grovt havsalt i bunnen av en bak. Dekke hele bunnen med tynt lag. Så det vi har gjort på forhånd med rødspette er å ta av alle finner og slik, slik at vi bare sitter igjen med hodet og filetene. Hodet kan eventuelt tas av. Hvis hodet er på, så er det viktig at man tar vekk gjeller og slike ting. Da legger vi det en bak, og så har vi havsalt også på toppen. Dekke det godt med havsalt. Selv om det er mye salt, så trekker ikke det så mye inn i kjøttet at det blir uspiselig. Det gir bare en fantastisk god saftighet, og du får en fin, naturlig saltsmak på det. Det er faktisk så enkelt som det. Da putter vi den i ovnen på 140 grader på steik, og da skal den stå i ca. 40 minutter, så er den ferdig. Neste fisk vi vil gå på, det er piggvar, og den skal bresseres. Bressering vil jo da si at den skal koke i ovn under lokk. Og da skal vi bressere denne her i en lake med vann, hvitvin, de fire store, altså gulrot, sellerirot, purre og løk. Helt pepper og laurbærblad, ja. Så har vi fisken oppi. Den skal helst ikke gjøres noe mer med i forkant enn at man har tatt av, her har vi tatt av hodet og de største finnene og halen. Så har vi på en liten skvett med hvitvin. Og så skal vi dekke med vann. Så er det på med lokk eller aluminiumsfolie, her sånn. Så skal den bakes i ovnen, også på 140 grader. Der varierer tiden litt i forhold til hvor tykk han er, så da begynner vi med 40 minutter her også, så ser vi hvordan han ligger an. Kanskje han trenger litt lengre tid. Da har rødspetta og piggvaren vår stått i ovnen i ca. 50 minutter, og nå er begge to klare, så la oss hente de og se hvordan det ser ut. Her ser vi først rødspetta. Ser vi hvordan saltet har blitt litt brunt, og det kommer jo på grunn av væsken som fisken har skilt ut. Det er veldig lett å ta av saltet. Det er bare til å skrape forsiktig vekk. Oi. Da ser man når man får av saltet at fileten er, eller fisken er gjennombakt. For å løsne kjøttet da, så tar man rett og slett bare langs ryggen, stekespaden ned, så vipper man forsiktig kjøttet opp fra beinet. Ser man hvor fantastisk fint og saftig det ser ut. Ser man da filetene. Nå ligger skinnet på. Det er lurt å ta av etterpå, ikke mens den ligger oppe her, for da kan det bli veldig mye salt på. Så skraper man forsiktig vekk filetene fra skinnet, for den ligger veldig løst. Det er ikke så lett å få fine stykker når man gjør det på den måten her, men resultatet er jo så godt, så det er ikke utseendet som er det viktigste her.
Det var rødspetta. Skal vi se hvordan kveita, nei, unnskyld, piggvaren har blitt. Den var da brisert. Kjenner lukta av deilige grønnsaker og fiskekraft har blitt. Her ser man jo fisken ligger. Den er jo, ser jo helt perfekt ut. Her kan vi gå og ta av skinnet først, for her ligger det ikke noe ulumskheter som ikke smaker godt. Skinnet løsner jo veldig lett. Da er det samme prinsippet når man skal ta ut kjøttet. Bare finn ryggbeinet og så forsiktig vende ut kjøttet fra beinet. I og med at det er flatfisk, så er det ingen bein som ligger i kjøttet. Han hadde en kjempefin, flott piggvarfilet. Det som også er godt med piggvar, det er det fettet som ligger helt i, på utkanten av fileten. Det smaker veldig, veldig godt. Da kan man servere det sånn som det her, og man kan gjerne bruke den laken som fisken har bakt i til å lage en saus på, eller for eksempel bruke det som en base til en fiskesuppe. Det er kjempegodt.